heter Anne-Karin Furnes, og jeg jobber som billedkunstner og har også en utdannelse som arkitekt. Jeg er bosatt oppe i Trøndelag, på Stjørdal, og har atelieret mitt der. Og så jobber jeg også som professor på Kunstakademiet i Trondheim. Utstillingen her i Vigelandsmuseet har jeg kalt På besøk, og jeg har valgt å ta arbeidet fra de siste tiårsperioden med meg hit til disse rommene, som nå er satt inn i en helt annen kontekst enn de har vært tidligere. Her i disse farvede rommene så er det interessant å se hvordan de fungerer i en helt ny kontekst. Alle verkene som jeg viser her har en perforeringsteknikk. Jeg sier at jeg tegner med hull. De fleste bildene jeg jobber med, eller alle bildene jeg jobber med, har utgangspunkt i arkiv. Jeg finner mindre fotografier, og så blir jeg fascinert av tema, eller kanskje bare et portrett, eller det er noe som vekker interessen eller nysgjerrigheten min. I 2014 så hadde jeg en utstilling som var basert på akkurat dette arkivet da, i Palazzo Fortuny, som het Shadows. Alle bildene jeg jobber med har utgangspunkt i arkiv. Jeg finner mindre fotografier, og så blir jeg fascinert av tema, eller kanskje bare et portrett, eller det er noe som vekker interessen eller nysgjerrigheten min. Og her inne så har vi flere verk som representerer et arkiv som jeg fikk tilgang til, Palazzo Fortuny i Venezia. Og det som jeg oppdaget, jeg jobbet da med Daniela Ferretti, som var direktør der, og som var en magiker med lys. Så da vi kom inn med de store bildene her, så skjønte jeg ikke helt hvordan man skulle få de til å fungere i disse rommene. Men da begynte hun å eksperimentere med å henge de ut i rommet, sånn at de blir mer tredimensionale, og gjerne foran vinduer. Og det endte med at vi brukte hele den store salen og satte disse verkene rundt i utstillingsrommet foran vinduer. Og det gjorde at lyset som falt i løpet av et døgn endret hvem som hadde fokus på seg. Jeg tror at min bakgrunn som arkitekt har en medvirkning til hvordan jeg har kommet fram til denne teknikken, fordi at jeg ønsket å jobbe med bilder som hadde en slags, at de oppløste seg, at de blir borte. Og selve rommet spiller inn i hvordan man oppfatter bildene. Jeg blir veldig lei meg når jeg ser de som foto på digitalt, fordi at det er selve hendelsen, det å være i rommet med bildene, som er det jeg er ute etter, at det skal forandre seg, at det skal bli borte når du kommer nærmere, at det å se det fra siden er noe annet enn å se det rett forfra. Så på mange måter så tenker jeg det at jeg bruker å si at jeg ønsker at bildene skal være en hendelse mer enn et stillbilde.